Hei, og velkommen til Lyn Nettøven. Dette en fin dag, selv om den litt slitsom. Det var en hard søndag. Men vi beholdt plassen og gratulerer med det, Tommy. Takk, Lyngvalde. Ja. Hva kan du si om kampen i går? For de som ikke var der oppe. Nei, det var en spesiell kamp. En elendig vær og en viktig kamp og mye å spille for. Så det gikk greit vår vei til slutt. Var det kaldt på benken? Det var utrolig kaldt på benken. Ja. Så er Anders som spør her, hvordan vil du oppsummere årets sesong for deg personlig og for laget? Nei, personlig så føler jeg at jeg har ikke fått ut det som jeg hadde forventet at jeg skulle få ut. Jeg føler at jeg har mye mer å vise alle linjerter. Og det samme gjelder vel for laget, føler jeg, at det bor mye mer i laget enn det vi har greid å få vise i år. Vi har vist det i enkelkampen, liksom, men i det store delet så er vi helt under paret. Mm. Men vi holdt oss. Vi holdt oss. Anders følger opp her på hvilket område har Lyn forandret seg mest de siste årene? Jeg tror nok klubben har blitt mye mer profesjonell enn senere tid. I styr og stell og i måte å trene på. Mer treningsmengde og vi trener riktigere nå enn før da. Det var en prosess som begynte under vinnerlagelsen. Mm. Hva må gjøres for at Lyn skal nå de målene du snakket om i Aftenposten på fredag? Nei, vi må fortsette å jobbe hardt, trene riktig og ha kontinuitet i det arbeidet som har begynt og blitt nedlagt. Jeg har stor tro på at Lyn kan få fram et storlag i løpet av noen år, men vi må smøre oss med tålmodighet, og vi som skal prestere må bare jobbe hardt. Mm. Skal du være med på det storlaget? Ja, vi får se. Jeg hadde regnet med det, altså. Ja, det er bra. Så er det Torstein som spør her. Hvem av dagens Lyn-spillere har flest seriekamp for Lyn? Av dagens spillere? Ja. Ja, det jo meg, det. Bra. Hvem er Lyns mest skårende spiller på 90-tallet? Ja, det jo meg, det også. Bra. Hvor mange kamper har du? Den blir værre, men jeg tipper... Seriekamper? Seriekamper. Ja. 120. 139. Maksfart. Nei. Så er det Trond som spør her. Hva skal du trene mest på frem til neste år? Å utvikle meg som spiller da, på diverse områder egentlig. Ikke noen umiddelbare tanke på hvilket område, men det blir på det hele liksom. Gjøre meg selv til en mer komplett spiller enn jeg har vært i år liksom. Mm. Øke treningsmengdene på det meste egentlig. Få opp kondisjonen ytterligere. Kan du love at vi banker Bryne nord og ned på søndag? Det kan vi. Ja, bra. Hva dine ambisjoner for neste sesong? Spør Peder. Som sagt tidligere, så skal jeg har flyttet nærmere Kringsjø og Toppresenteret nå, så jeg skal trene mer. Det er det så. Det var en sånn strategisk flytting, var det det? Strategisk riktig flytting, bra. Særlig i forhold til fotball. Mm. Hva skal vi gjøre for å få flere av dine gamle kompiser fra Ellingsrud og hele Groruddalen til å komme og se på Lynkamp? Nei, jeg vet ikke. Det... Hadde vi bare visst det, så hadde de vært her, men det er ikke så godt å vite, egentlig. Det er mye annet som interesserer folk enn fotball i dag. Ja, det er det. Så er det Henning som spør her, hva beskriver ditt favorittmål for Lyn? Som jeg har sagt tidligere, så ønsker jeg å vinne om Lyn, og jeg tror potensialet er i hele Lyn-miljøet. Det er noe på gang. Vi må være litt tålmodige, og vi må jobbe hardere enn det vi har gjort til nå. Og det er det jeg vil, liksom. Jeg vil ikke bare være her og være en del av Lyn. Jeg vil vinne nå med Lyn. Hva er det peneste målet du har skåret for Lyn? Det husker sånn hvis du er bedre enn meg. Jeg vet ikke, altså. Nei, ikke heller. Nei, du kommer ikke på noe. Nei, det er veldig lenge siden. Ja, det er veldig lenge siden. Så Henning som spør videre. Hva er ditt favorittalbum? Da snakker vi om musikk, selvfølgelig. Da snakker vi om musikk, ja. OPEC, Gourmet Garbage. Gå og kjøp det, det kommer i buddingen i dag. Ja, da er det god nok avslutningsappell. Da sier vi takk til Tommy for å ha en god vintertrening. Takk for det. Ja, bare hyggelig. Så ses vi neste mandag på Lyn TV her. Hei. Gourmet Garbage.